Ja, nå filmer jeg. Dobbel salto. Vet du hvor kaldt det er da? Det var litt kaldt, men det går. Har du varm? Filmer du da? Hva sa du? Jeg ser deg skolen der, så litt jeg på 3,5 meter. 3,5 meter? Ja, det er vel rundt deg. 3 meter kanskje? Ok. Vi sier 12 meter da. 12 meter? 12 meter! Hvordan var det, Boris? Var det kaldt? Hvordan var det? Si noen ord. Du hørte det perfekte Homer-skriket. Ja, fantastisk.